dat var det harabal Med gammal den på Håkonsal Og øl og sprit og hjertanfall Og sving med østbysk og dans Skreik og drakk ta fulle glas Og en terje knele ned på dass En skulle spille kontrabass I kveld med et biskamal dans Hun hadde spilt og spilt så det skulle låte svært Men hun fikk benvinn som hun måtte dreke bært Hold on, Finn Så Kara spilte gærlig I nesen hele kveld Ta en dans Ja, et biskamal dans Og her tar landsmann plassen sin Han sitter og blender øl og vin Han bringer med ta nikotin Han blir som østbysk man dans Det fæle rop Der ligger menn og kaster opp En hadde prøvd å verme opp På fest Og fredag var det haraball Med gammal dans på Håkonsal Og øl og frit og hjertanfall Og sving med østbysk gammal dans Og mye seriøs Jeg vet ikke, jeg vet ikke helt sikker. Ja, jeg synes trekspill pent, jeg synes den slipper å høre på så mye selv. Jeg fikk jo puddingsjokk til jeg var på fest på Folldalen. Jeg ble kastet inn gjennom glasrute, så fikk jeg fiskepudding. Fikk jeg puddingsjokk etter at jeg hadde et i fiskepuddingen med plastikken på. Men det altså verre da, en trekspillsjokk da, enda verre. Ja, altså et firkorig trekspillsjokk, det leter noe hardt på det, ja. Men puddingsjokk, det nok i hvert fall mer fysisk hardt. Jeg kan absolutt styre med begeistring for trekspill som instrument, men jeg mener allikevel at det en viss stemning ved bra trekspillmusikk. Men det jo trompet, jeg føler jeg absolutt mer før da.